bygninger, leiligheter og park. Og her ønsker vi å få til en fortetting, og her er høyden en av kvalitetene, for hvis vi skal få inn 2000 mennesker inn i den kilometeren, så må vi bygge i høyde. Å bygge i tre etasjer, det nytter ikke. Og vi utvikler det som er kulturarven, det vi har av fiskebrygge, det skal være der, det skal få bedre vilkår, og så utnytter vi det forhåpentligvis på samme måten som fiskebrygge i Kristiansand, hvor man har kaféer og biliv og kanskje en akvarium. Vi også har skissert, dette ikke ligger konkret, men vi har skissert en mulighet for både en barnehage, og hvis fylkeskommunen finner ut at de skal flytte resten av vår videregående skole til et eller annet sted, så ønsker vi at det skal flyttes til sjøkanten og innenfor sentrum, og ikke på andre siden av E18. Og da har vi en mulighet her, som det er tomt som kommunen eier, men det må kommunen og politikere komme på banen og reservere. Det som er veldig viktig i Bardu-området, det er at vi skaper gode møteplasser, og det har vært en stor diskusjon om parker og park og muligheter for park, og det vil dere også ha her. Her må dere tilby gode treffplasser, gode lekeplasser og andre kvaliteter for de som skal bo i de nye leilighetene, men også for dere andre som bor i Grimstad. Her må det være de parkene vi ikke har. Sørlandsbyene er veldig fattige på parkene. Kristiansand har en del, men de andre byene, det finnes ikke så veldig mye. Og det å transformere asfalt til gress, og det å ta i hand om disse parkertbiler som ligger langs vannkanten, og utvikle det til promenader, strandpromenader, gang- og sykkelveier, det har vi som en viktig premiss i den planen. Og man kan kikke litt på hva de har gjort i Drammen, det har vi alle sett, så jeg skal ikke bruke så mange bilder av det, men bare de to som har før- og ettersituasjoner, som vi har opplevd selv, bare vise at det å gå fra bil til menneske langs sjøkanten, det må vi gjøre, og det må vi gjøre her også. Og det er fletringsrakett, det må dere sannsynligvis også gjøre, man bygger dette ut i fase, og det gjør vi i Bardu, og gjennom det så får vi forhåpentligvis også dette klima på samarbeid. Og en av tomtene som har ikke fått så mye oppmerksomhet enda, men vi jobber med, her har vi et aksjeselskap, og kommunen har en av tre parter i det. Her skal vi utvikle et område som i dag har mye fjell. Det er noen store gamle bygninger der. Det ligger tett inn til de nye Urekebygget og havnegården. Og her ser vi muligheter for å utvikle noe som har mange kvadratmeter. Vi snakker om det kan gå opp i 8 etasje uten at vi går høyere enn det som er i dag. Og det skal trappes tilbake, og så får vi en stor volym i fjellområdene som vi kan ha parkering, og vi kan ha andre funksjoner som ikke krever dagslys. Og det tomten, den har gløtt mellom de eksisterende bygningene, så at her, på tross av det ikke ligger på vannkanten, så vil de også, og det har dere her også, mulighetene for å gi utsikt mellom bygningene. Litt lengre bort så er det et prosjekt med ca. 100 leiligheter på Flue, og det har blitt nå satt ut til salgs. Og det første som fikk første sides oppslag, og her har vi en leilighet på, til salgs for 17 millioner. Den ligger på feilsiden av veien. Den er ikke den ned ved vannkanten, så det blir veldig spennende å se hva de får til. Men bare det at dette begynner å skje i vår sørlandsby er veldig, veldig interessant. Og jeg tror at det forteller litt om hva man måtte mene om kjøpekraften og hva slags mennesker, hva slags bedrifter flytter til vår område. Ved siden av det så også et prosjekt med 21 eksklusive leiligheter. Og de har også utesalgs i disse dager. Så har vi andre områder som har blitt sett på før. Jonny Sørbø kom med et prosjekt i Kittelsbukt for 25 år siden, og den kanskje kommer igjen.
i en annen drakt, men det ser vi mulighetene for, et tett samarbeid der. Så har vi andre tomter på oversiden av Vestreveien som kommunen eier, som vi kanskje kan utvikle til boliger, næring og så videre. Så vi har mulighetene som vi jobber med, og vi har mulighetene vi skal utvikle. Jeg skal også fortelle litt om hvorfor vi har noe i november. Vi skal ha en konferanse som heter Binat, og det er en biutviklingskonferanse. Vi hadde det i fjor, og det kobler vi opp til åpning av disse to nye bygninger i kunnskapshaven, pluss det nye parkeringshus i fjell bak. Her har vi mange samarbeidspartner, flere av dere til stede her, det er begge fylkeskommunene. Og det som man måler med det konferansen og med den søkelys vi skal ha, det er hvordan kan vi skape forbindelsen mellom byen og havne. Og det er noe som dere må også gjøre, for det er veldig fort at disse prosjektene lever sitt eget liv, og da bidrar de ikke noe til det gamle byen. Tvert imot, de kan suge liv ut av den gamle byen, så at den blir bare enda mer stille, og så skjer alt i den nye bydelen. Og du kan si Akerbrygge, forhold mellom Akerbrygge og Oslo sentrum. Det var litt av det i en fase, men så blir helheten at Oslo har blitt så mye mer spennende. Så dette med forbindelse, enten det er broer, som Petter viste oss, det er en flott broen i Drammen, eller det er rett og slett enkle tiltak som må til for å få til den forbindelsen. Nå skal jeg ut i verden litt grann for å vise dere andre prosjekter som jeg mener har relevans. Og den jeg ikke skal bruke noe særlig tid på, det er Notodden. Men Notodden har en enorm areal som ligger tett inntil den gamle byen. Og her prøver de å få til. Men det som er det store forskjellen mellom Notodden og Grimstad, det er at ingen vil bo i Notodden. De har et kjempeproblem med fraflytting, så at i motsetning til hva vi driver med, vi tror at hvis vi utvikler noe der, så vil vi selge det, og folk vil bo der, og kontorer vil flytte inn. Det har man ikke på en del steder, som blant annet Nordorden. Men det som er budskap uansett, at man må bygge mye mer by tett inn til sentrum. Og det er noe som mange kommunene ikke tar på alvor. De fortsetter med sine satellittene og boligfelt opp i skråninger og langt fra sentrum, i stedet for å ha fokus på hvordan kan vi få liv til i bylivet. Et par bilder fra Cape Town, et sted hvor jeg har en del røtter. Jeg er ikke født der, men jeg har familien min der. Og i Cape Town i 1980-tallet, når jeg jobbet der, så skjedde det samme. Havnen blir flyttet. Og det er et område som ligger litt for seg selv, men relativt nær til Cape Town sentrum. Det er et område nummer 4 i bunnen her. Og det har vært en utrolig bra prosjekt. Det vil jeg anbefale at man reiser dit og kikker. Den har blitt kåret til the most successful waterfront redevelopment in the world. Og det kommer 20 millioner besøkende hvert år til the waterfront. Og de har utviklet dette her med den funksjonsblanding, med den synergien vi snakker om. Her er det mange, både hoteller, kjøpemulighetene, det er akvarium, kulturtilbud, boliger og så videre og så videre. Her skjer det veldig mange spennende ting. Og man har tatt hånd om historisk, kulturhistoriske verdier. Man har videreutviklet de bygningene som er interessant, og så har man bygd nye ting. Og her snakker de om 70 restauranter, 7 hoteller, 14 konferansesaler, og 400 butikker minst, pluss craft markets og så videre. Og så er det leiligheter og moorings. La Barceloneta utenfor, eller en del av Barcelona sentrum, det er også et område jeg tenkte dere, hvis dere ikke har sett det, så er det absolutt verdt å kikke på. Og Barcelona, det som er veldig spennende med Barcelona, at jeg mener, jeg har vært der flere ganger, og det som er poenget, det er bylivet. Det er menneskene i gata selvfølgelig, det er noen veldig vakre bygninger også, men den måten de har gitt tilbake vannkanten til befolkning,
er utrolig interessant. Her har de ikke spart på penger. Har de lagt forhold til dette for at du kan slappe av, du kan bruke det, sitte på benkene, bare ligge der, sitter og spiser. Det skjer masse langs den kanten, og en av grunnen til det er at den kanten er aktivisert. Det skjer ting i bygningene som også bidrar til at folk sitter ut på kantene der. Og så har man en veldig fin badestrand, og det også ligger i prosjektene deres en mulighet for bading ytterst her, og det håper jeg virkelig dere får til. Det ønsker vi også i Arendal, med bistrand i Barbu. Vi har jobbet mye med uteromskvalitet i Norge, fordi at vi har bygd så mye dårlig. Og Jon Guttu, som jeg kjenner relativt godt og jobber sammen med han, han har fått oppdrag etter oppdrag for å analysere hva av det som ikke fungerer, og hva av det som fungerer. Og han har reist rundt og sett på prosjekter i Norge, og han har kommet frem til noen sjekkpunkter som vi må bare passe på, og vi må ta på alvor for utendørs bokvaliteter. Og det er veldig enkle ting, som nummer 8, av utearealene solbelyst og lune. Dessverre veldig mange av disse utearealene vi bygger er ikke. En av de prosjektene som har kommet best ut av hans analyse, det er dette Geogenes verft i Bergen. Boligområdet, hvor man har skapt et fantastisk bademulighet. Og det var ikke, jeg tror ikke det lå egentlig i kortene. Men her kommer veldig mange av byens befolkning, og folk som bor rundt, og bruker briggene der. Det er kanskje litt plagsomt for de som bor i leilighetene etter hvert, fordi det er så populært, det har jeg hørt. Så man burde på en måte ta høyde for det. Men i leilighetene så ønsker vi alle at vi har en form for terrasse, et sted vi kan sitte og drikke en kopp kaffe eller spise frokost og benytte oss av utsikten, sol. Vi alle trenger en form for privat balkong, og de balkongene må være på rette plass. Men det er en stor utfordring her, at det ikke blir så fint hjemme at du ikke går ut i det offentlige rom. Og det er noen prosjekter nå som nesten forbyr terrasser, fordi at de ser at folk sitter der oppe, de kommer ikke ned på bakken, og de bruker ikke de offentlige plassene. Så det er en veldig interessant diskusjon som vi må ta an om. Hvordan får vi folk ut i gatene? Jeg skal ikke vise så mange bilder fra havneområdene i København, men det er mange dårlige området der. Det er en del av det, blant annet langs Islandsbrygget. Det er veldig flott badeanlegg der, men de har bygd noen veldig rare klosser som lever sitt eget liv, som ikke skaper gode arealer langs og rundt det. Men Malmö, det er et sted jeg igjen anbefaler. Jeg vet mange av oss har vært der, men det er absolutt mye å lære fra det Bo01-prosjekt og det som har kommet etterpå. Og en av de interessante ting som i det prosjektet her, at man har snudd om på den logikken. Her har de bygd høyt ut mot vann og lavt innover. Som ofte så vil vi gjerne at de som er innover også får utsikt over det som er foran, så at man på en måte trapper ned mot utsikten. I Malmö så valgte de omvendt, så innenfor den muren av bygningene, så har man lavere boliger, enebolig rekkehus, og så har man gjort dette rare grepet med den store høye hus. Jeg vet ikke om Arendalstårnen kommer til å ligne på dette her, men det er en veldig spennende grep, og det har skapt en landmark når man gjør dette. Det som er litt trist, at man ikke har en restaurant på toppen.